Det behov for akutte løsninger for å sikre utdannede leger raskere tilgang til turnusplasser. Samtidig står plasser ubrukte og plasser vakante. Hva vil statsråden gjøre for å løse det akutte behovet for flere turnusplasser for nyutdannede leger? Statsråd Strøm-Erichsen. La meg først si at jeg deler representantens utålmodighet. Det er en kjensgjerning at dagens turnustjeneste for leger er under press, og det har ulike grunner behov for å vurdere endring og modernisering av ordningen. Dette er noe av bakgrunnen for at Helsedirektoratet tidligere er gitt i oppgave av Helse- og omsorgsdepartementet å utrede forslag til ny modell for tjenesten. I dagens turnusordning har stat og kommune plikt til å opprette turnusplass for alle som melder seg på turnusordningen. Ventelistene til turnustjenesten er dessverre blitt stadig lengre de siste årene. I 2011 er det 840 plasser til rådighet, mens det var 1680 påmeldte kandidater. Nesten en tredel av søkerne ber om ulike særordninger, noe som gjør det enda mer utfordrende å finne tilfredsstillende plasser til alle søkerne. Departementet har nå til vurdering en rapport fra Helsedirektoratet der det foreslås en omfattende omlegging av dagens turnustjeneste. Til grunn for forslaget ligger blant annet en bredt anlagt høringsrunde med berørte aktører. I høringen erkjenner det store flertall av høringsinstansene behov for endringer av dagens turnustjeneste for leger. Samtidig har mange instanser fremmet innsigelser mot deler av direktoratets forslag. Innsigelsene er blant annet knyttet til rekrutterings- og distriktsutfordringer, faglige forhold og administrative og økonomiske konsekvenser. Vi tar med oss alle disse innspillene i arbeidet med å finne en god og fremtidsrettet ordning. Jeg legger til grunn at vi fortsatt skal ha en ordning som ivaretar behovet for at nyutdannede leger får verdifull arbeidserfaring i ulike pasientsituasjoner og organisatoriske rammer. Det er et økende problem å skaffe mange og gode nok turnusplasser. Den frie flyten av arbeidskraft innen EØS-området bidrar til økt press mot turnusordningen. Avtaleverket forplikter Norge til å tilby plass til turnussøkere fra hele EØS-området, også utenlandske statsborgere. Utviklingen de siste årene viser at dagens ordning virker som et trekkplaster på nyutdannede leger fra andre land. I 2009 utgjorde utenlandske statsborgere 43% av alle søkerne. Prognosene viser at det er behov for over 30% økning i antall turnusplasser frem mot 2014. Hvis vi ikke gjør endringer i ordningen nå, så vil ventelistene bare fortsette å øke. Jeg kan forsikre representanten Høie om at jeg vil ha fullt trykk på dette arbeidet med å gjøre endringer i turnusordningen, og jeg vil orientere Stortinget på egnet måte så snart arbeidet er avsluttet. Representanten Høie til oppfølging. Jeg er glad for at helseministeren også ser på dette som et alvorlig problem. Det er jo et paradoks at man på den ene siden har økende ventelister for pasienter, og på den andre siden økende ventelister av leger som ønsker å bli godkjente. Det som er mitt spørsmål er jo mer opp til hva en har tenkt å gjøre med den akutte situasjonen som er nå. Helseministeren nevnte noen tall. Andre tall som jeg har hørt er at det nå er 1100 påmeldte til trekningen i august, samtidig som det er maksimalt 475 plasser. Men vi vet også at mange plasser står ledige, at det er vakante plasser, at om lag 15% av de som melder seg ikke stiller opp eller gjennomfører turnusen sånn som planlagt. Hvilke grep vil helseministeren gjøre for at den ikke blir kvitt den tregheten som er i dagens system, som faktisk fører til at plasser blir stående ubenyttet, samtidig som mange står i kø og ønsker disse plassene? Statsråd Strøm-Erichsen. Det er klart det er et problem at noen plasser blir stående ubenyttet når det er et stort behov for leger, og når det er et stort behov for disse turnusplassene. Men som jeg sier, så vil jeg umiddelbart gå inn og løse den langsiktige situasjonen, men også selvfølgelig ha trykk på den øyeblikkelige situasjonen som er, og hvor vi ser at det er en stor utfordring å skaffe de turnusplassene som er.
Nøyaktig hvilken tiltak vi kan gjøre på det kortsiktige, må jeg komme tilbake til. Og dette kan gjerne bli en del av den orienteringen som jeg kommer med til Stortinget. Men det skal i hvert fall være helt klart at dette har høy prioritet, for dette er særdeles viktig, slik at vi ikke kommer i en situasjon hvor disse ventelistene blir stadig lenger. Representanten Høie til oppfølging. Ja, jeg vil da anbefale helseministeren å se på de innspillene som er kommet fra organisasjonene på mulige strakstiltak for årets situasjon. Så hadde det vært interessant å høre om helseministeren har en tidsplan for den nye turnusordningen som innebærer at vi kan forholde oss til at den vil være på plass til august 2012. Det bør det jo være tilstrekkelig tid til, så mitt neste spørsmål til helse- og omsorgsministeren vil en jobbe ut ifra at den nye turnusordningen er på plass til august 2012? Statsråd Strøm-Erichsen. Det kan godt hende at den er på plass i august 2012, eller før det for den saks skyld, men jeg vil ikke her og nå legge frem den endelige tidsplanen. Det kan jeg også gjøre så snart vi har gått inn i dette og ser hvilke prosesser som må til for å gjøre de endringene som er nødvendige.